Hallo! Dette er Heidi fra Skrappenes. I dag tenkte jeg skulle vise dere noe som er veldig fint å gi bort i gave, og som veldig mange lager. Og det er et sjokoladekort. Altså et kort hvor du pakker inn en melkesjokolade og gir bort i jul. Enkelt å pynte. Du har sikkert sett mange tutorials eller forklaringer på det her ute, men jeg tar også og lager litt min variant allikevel. Skrivefelt til og fra. Og sjokoladen her. Jeg har valgt også å lage det med sløyfebånd, men du kan også lage et magebelte og tre på. Nå skal jeg vise dere hvordan jeg har lagd det med sløyfebånd. Arkene jeg har brukt, det er Maya Design fra i fjor, A Gift from You, A Gift for You. Men hvis ikke du får tak i det i butikken, så kan du like gjerne bruke papirdesign hjem til jul, som også er nydelig. Vanlig rød bessel, og så motivet har jeg hentet fra dette nydelige arket fra Authentic. Fra en kolleksjon som heter Nostalgica. Nostalgica. Synes det var helt nydelige motiver, så er jo jeg, som dere kanskje vet, veldig glad i hunden også. Og så bruker jeg helt vanlig hvit bessel. Målene jeg skal kutte på besselen, de er 24x30, og så skal jeg prege på 6,5, 7,5, 15,5, 16,5. Og så skal jeg prege på langsiden på 1,29. Så da gjør jeg det kjapt, og så skal jeg vise dere hvordan jeg limer det sammen etterpå. Her har jeg kuttet til besselen min, 24x30. Nå skal jeg prege. Jeg skal prege på 6,5, 7,5, 15,2 og 16,2. 6,5, 7,5, 15,2 og 16,2. Så skal jeg prege på kortsidene. På 1 cm brettekant skal jeg ha på hver side, så da blir det på 29 cm og 1 cm. Da har jeg preget alt det jeg skal. Da går jeg over og bretter til alle kantene, sånn at jeg kan klippe opp til å lage de klaffene og det jeg trenger for å få limt sammen bunnen av esken. Jeg skal klippe sånn at jeg får en klaff i bunnen, og så skal jeg klippe sånn at lokket går da kant til kant. Så da må jeg klippe ned til andre pregelinje, og så fjerne den biten som er til overs. Her sånn. Klipper jeg ned til andre pregekant. Da har jeg fått klippet de kantene, eller de klaffene og det jeg trenger, for å få limt sammen bunnen av esken. Sånn vil det bli. Her kan du lage en punchekant hvis du vil. Skal du gi bort kortet til en gutt, så er det ikke sikkert du vil ha punchekant, men nå skal jeg ha det, fordi at dette her er et julekort. Sånn, da har jeg laget punchekanten min. Jeg har brukt denne punchen fra Martha Stewart. Så har jeg gått over og tatt distress ink på alle kantene mine. Nå skal jeg ta og lime kortet sammen, sånn at jeg kan få plass til sjokoladen oppi her. Når jeg skal lime dette her, så synes jeg det er veldig greit å bruke flytende lim. Jeg bruker Art Glitter. Den tørker helt klart, og den tørker veldig fort. Jeg pleier å begynne i den ene siden. Jeg skal ha lim på utsiden av den lille klaffen, og på baksiden av den klaffen hvor punchekanten er. Så da tar jeg lim her, og lim her. Så bretter jeg klaffen inn, klemmer,
Og tar kanten med puncheboarden på og bretter over. Sånn at den blir sånn. Så er det den andre siden. Altså lim på forsiden av den lille klaffen og lim på baksiden på kanten med puncheboarden. Limer jeg den lange over og den over der igjen og klemmer til. Sånn. Da er egentlig boksen klar til bruk. Skal vi se om vi får sjokoladen til å passe opp i. Det gjør den. Den passer fint. Og så har du kanten over sånn. Så da er det bare å pynte. Skal du ha bånd på, så husk å lime på båndet før du dekorerer med mønsterark. Jeg har limt båndet under her. Sånn, det var det jeg ville vise deg. Lykke til med å lage sjokoladekort. Det er veldig hyggelig å få. Og man kan jo også legge, hvis man skal gi bort penger for eksempel, i stedet for å gi et vanlig gavekort, så kan man legge penger oppi her, sammen med sjokoladen, så blir det litt mer pakke enn bare et gavekort eller penger i en konvolutt. Det var alt for meg nå. Ha en fin kveld, og ta det med ro i julestria.